Koordinatsystem. Et koordinatsystem i planet består av to akser, koordinataksene, x-aksen og y-aksen. X-aksen er horisontal, altså vannrett, og y-aksen er vertikal, altså loddrett. Punktet der aksene krysser hverandre kalles for origo. Koordinatsystemet gir oss muligheten til å presentere punkter i planet i form av to tallverdier x, y. Kartesisk koordinatsystem. Slik ser et kartesisk koordinatsystem ut med argumentet eller variabelen x og funksjonsverdien y lik f av x på y-aksen. Minus 3,2, det er altså punktet x lik minus 3 og y lik 2. Altså, vi har notasjonen x, y lik minus 3,2. Som betyr at x-en, den første argumentet, er 3. Og y-en, det andre argumentet, er 2. Dette området her kaller vi første kvadrant, som er altså dette området. Og så videre utover. Dette kaller vi andre kvadrant, som er dette området, og dette kaller vi tredje kvadrant. Og til slutt, dette kaller vi fjerde kvadrant.